Hei, så velkommen tilbake til min cooking og te, og da har jeg vært på Paintball, som dere kan se her. Jeg ble treffet. Jeg har ikke vært på paintball, men som dere kanskje ser, så er jeg litt grann forskjellig, litt rødere enn noen steder i fjeset. Det er fordi jeg hadde fake blod i det i går. Bare vent litt, Ram. Som dere kan se, så er ikke dette her min maske. Langt ifra min maske. Min maske er på rommet mitt, og den orker ikke å vise noe om markøren min på rommet. Så det er litt markert i jule. Så, mer sånn, og i dag skal vi kanskje til badeland. Ja, vi har ikke tenkt på det. Så vi kan ikke ha fått bilde. Det er jeg som gjør det med foten min. Egentlig. Ja, det spøker på i huset vårt. Det er jo ikke det. Det er bare jeg. I dag så hadde vi ikke en vlogg. Så jeg tenkte vi kunne ha en liten sånn. Og kanskje vi får lov av de voksne å dra til butikken, og så kan vi lage noe godt eller noe sånt. Eller noe. Jeg har litt lyst på det, bare skal man ned, jeg tror ikke de har. Kanskje vi kan ta en sånn video at vi kan ta kanskje hvem som klarer å spise opp noe fort. For eksempel sjoko. Jeg er ikke så glad i sjoko. Sjokoladen er ikke godt. Da skal vi. Nå er det sinnssykt mange biler. Si hei! Men det var godt i måte. Åh, fett, det var godteri. Ferdig med. Si hei da. Hei, folkens. Er du for opptatt med Minecraft? Nei, jeg er ikke det. Men Minecraft er bra. Jeg skjønner godt hvorfor dere ikke liker. Eller, vi legger ikke så masse video, fordi vi har ikke så god tid. Det er skole, det er paintball, det er, vi går Pokémon Go, og da kan vi ikke filme det, siden jeg vet ikke hvordan man gjør det. Så skriv i chatten nede, hvordan man gjør det på iPhone, sånn at man filmer at man spiller. Please, gjør det. Men Og da kan da vi filme må at, vi bruke heller en annen telefon. da kan vi filme at vi spiller Minecraft, Pokémon Go. Og så skal jeg kanskje ta med kameraet mitt og spille paintball. Så det var denne videoen. Nå må dere abonnere. Det rimer. Og like da. Tommel opp hvis du liker den, og tommel ned hvis du ikke liker den. Håper du har tommel opp.